with Nerda again. I am Mika. Tack om han vet. Støtte rett bak deg, støtte rett bak deg. Ja, fuck, fuck, gjør raskere enn han der. Raskere enn han der. Rolig, rolig, bra. Bra, Mikko! Bra, Elias! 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 Inn i boks! Inn i boks! Mosa! Treff fem! Treff fem! Gå, gå, gå! Come on. Yeah.